Jorden, full av liv i alle former. Mennesker, dyr, planter. Men er jorda eneste planeten med liv på? Dette er et spørsmål vi lenge har spurt oss, men vi har enda ikke kommet frem til noe konkret svar enda. Nylig forskning viser derimot at sjansen er stor for at det finnes flere livsformer der ute. Hva mener du? Ja. Nei. Ja, absolutt. Nei. Ja. Ja. Finnes det liv utenfor solsystemet? Det er et fantastisk vanskelig spørsmål, og et godt spørsmål. Det vet vi ikke, tror jeg. Det er så mange stjerner i vår galakse, kanskje 200 milliarder, og så er det kanskje 200 milliarder andre galakser, så sannsynligheten er kanskje ikke så veldig stor, men i det siste har man sett at det er flere planeter enn det man trodde. Men uansett så er det ingen som har noe bevis for at det har vært liv ute. Man kan lytte for å høre med noen som roper ute i verdensrommet der og sier at her er jeg. Problemet er igjen at avstandene er store, så kanskje det at vi, hvis vi da hadde hørt noen rope der ute, så hadde signalet reist i kanskje 1 million eller 100 millioner år. Og da tar det like lang tid før de hører svaret vårt, så det blir umulig egentlig å kommunisere med noen langt der ute. Men sannsynlig for at det finnes en form for liv, det tror jeg nok. At det er mange som mener at de har sett UFO-er, og det er mange som mener at man ser spor etter ting i hulemalerier, og kanskje hvordan pyramidene er linjert opp og slik ting, og kornsirklene, men i hvert fall kornsirklene, de vet vi at de er tråkket ned av bønder som leker seg med tau i midten, og da kan du lage veldig fine mønstre. Men det er som sagt ingen som har noe håndfast bevis, det er ingen som har en del av et romskip, det er ingen som har virkelig snakket med og filmet da aliens. Og problemet er at vi har teknologi i dag, hatt det siste, ja, siden krigen egentlig, andre verdenskrig, kraftige radarer som kan se hver minste lille klump som kommer inn i atmosfæren vår. Så vi ville helt garantert ha oppdaget hvis det var et romfartøy som kom inn gjennom atmosfæren vår. De kan nok se veldig annerledes ut til oss, det er litt avhengig av hvordan de vokser opp, hva slags planet, eller hva slags, om det er mye vann eller lite vann. Akkurat som dyrene her på jorden, de utvikler seg veldig avhengig av hvordan de lever. Noen dyr lever der hvor det er nesten ikke noe vann i ørkenen, de ser helt annerledes ut enn kanskje andre dyr igjen. Så kanskje de har korte bein, de trenger ikke så mye kraft for å holde seg oppe hvis de bor mest i et romskip, og har reist veldig langere, kanskje de har reist i 1000 år i et romskip. Om de er fiendtlige eller ikke, det er også vanskelig å si. Det er en som heter Hawking som har advart oss mot å svare på et signal hvis det kommer noen som roper der ute, så er det ikke sikkert det er lurt å si at vi er her, tilfellig skal være fiendtlige da. Men jeg tror at det uansett vil være signaler som kommer fra så langt bort at det er kanskje ikke noe vits å svare engang, for at det vil ta kanskje millioner av år før de hører oss allikevel. Vil vi noensinne få svar på disse spørsmålene, tror du? Nærmer vi oss? Hvis vi oppdager noe, muligheten for liv på en annen planet, det vil være mer at vi oppdager at det kan være stoffer som gjør at liv kan være eksisterende der. Men ellers må vi la lytte og høre på noen som har sendt ut radiosignaler. Og det er veldig vanskelig å tenke seg at vi skal kunne kommunisere med noen. Kanskje vi en dag hører at det er noen signaler fra noe, men det vil da komme langt bortifra. Hvis du tenker at noen der ute i romverden som sitter og hører på oss, eller prøver å finne ut om vi er her, så har våre radiosignaler og tv-signaler reist ut i verdensrommet siden første sendingen fra BBC og NRK, ca. 60-70 år siden, det første radiosendingen forsvant ut. Og de er på vei ut i verdensrommet, så hvis noen sitter og lytter, så vil de kunne høre de hvis de er nærme nok. Men nå har det signalet bare nådd 70 lysår borte, så er det altså en boble rundt jorda på 70 lysår, så noen kan ha hørt oss. Og mest sannsynlig så er det ingen innenfor det lille området, for der kjenner vi stjernene godt nok, og der vet vi at det er mindre sjanse for at det er liv. Så vi kanskje venter enda noen tusen eller millioner år før noen kanskje der ute eventuelt hører oss. Og da blir det igjen vanskelig for de å svare igjen. Så det er det som gjør det vanskelig å tenke seg at vi skal virkelig få tak i og kontakte andre liv ute i verdensrommet. Men det er spennende, og det er mange som sitter og lytter, store radioantenner sitter og lytter på dette hver dag. Og man kan jo også logge seg inn eller laste ned et program på maskinen som heter SETI. Og da vil man hjelpe forskerne med å lytte. Sitte i datamaskinen og analysere data når du ikke gjør noe annet.
Finnes det liv utenfor vårt solsystem? Ja, sannsynligvis. Det er jo ikke så lett å oppdage, men sånn som det ser ut nå, så ville det vært rart om det ikke var det. I og med at det er så mange planeter og stjerner rundt omkring som vi ikke har fått oppdaget, og såpass mange steder som ligner på jorda, så er det en veldig stor sannsynlighet for det. Kan det være at det alt har vært noen her? Det finnes jo mange teorier, som for eksempel hulemalerier og kornsirkler og så videre. Det er mye som finnes rundt omkring i verden som er veldig vanskelig å forklare. Og noen liker jo å tro at det er romvesener, for eksempel. Det eneste som vi kan være sikre på at ikke stammer fra romvesener, er jo kornsirkler. Det er vel bevist som juks. Er de som oss, eller annerledes? Det kommer helt an på hva slags liv man snakker om, for nå tenker vi på intelligent liv. Det man leter etter nå er ikke nødvendigvis intelligent liv, det er jo alt, bare det å oppdage liv er jo stort. Så det man ser etter på Mars, for eksempel, det er jo sånn, det er mikroorganismer og sånt nå. Hvis vi noen gang skulle komme over intelligent liv, så er det en veldig stor sjanse for at de er langt, langt foran oss, i og med at de klarer å svare. Og da er det også en rimelig stor sjanse for at de er fiendtlige. Nærmer vi oss et svar? At vi nærmer oss, det er i hvert fall helt sikkert. Bare i løpet av de siste par årene så har man oppdaget opp mot 1000 nye planeter utenfor vårt solsystem. Og satt en rover på Mars, så det går unna i en rasende fart. Men i og med at alt er så forferdelig langt unna, så kan det ta mange, mange år før vi får et svar. Hva kan vi konkludere med? Finnes det liv utenfor jordkloden? Det er opp til deg å tro eller ikke, til vi en dag finner svar. Takk for oss. Nå setter vi over til deg, Jørgen.